Ylven, vi utligner til 2-2 i kamper. Seier her hjemme på Jordal. Deilig. Ja, det var livsviktig. 3-1 hadde blitt jævla tøft, og vi fortjente seier i de to forrige, så det var veldig deilig å få det nå. Kjempebra annen periode der, vinner perioden 3-0. Ja, nei, vi kjører på der og tør å spille hockey som vi egentlig kan, så da får vi mer utdeling også. Det blir veldig spennende, veldig, veldig spennende på slutten der, men så klarer du å sette spikeren i kista i åpent mål. Ja, nei, vi har jo en tendens til å gjøre det for jævla spennende da. Vi er nok nødt til å prøve å pirke bort sånne ting sånn lenger frem, men så lenge det vinner i dag, så skal vi ikke tenke på det nå. Bare å fortsette sånn i Asker på lørdag, hva tar dere med fra kampen her inn dit? Jeg synes egentlig vi tar med oss ganske mye, i hvert fall fra de to siste. Så skal vi opp dit og prøve å stjerne seg her, så vi kan ha vår på jorda. Det høres veldig bra ut. Takk.